Der står fittebarnet, vet du. Hæ, skal du komme inn, eller? Skal du inn, eller? Åh! Nei, jeg skal... Håper det. Ikke rage. Skal jeg prøve det til en forandring? Ja. Hjelp. Det skal jeg like å se, Markus. Hva skjer med skålen, Markus? Ja, kan du si til moren min at jeg er skuffet? Deler det. Nei, jeg har bare S98. Jeg kan spåne på construction site. Svarer han. Du døde ikke, du! Nei vel! Interessant! Ja. Åh! Sånn. Jeg har unlocket en del som jeg ikke har brukt for, da. Sånn straight bolt og suppressor og forskjellig. Aldri brukt det. Sweet. Hvorfor har ikke vi doxa? Sær, doxa vår. Hvordan kan de ha alle sammen, og vi har, de har bare 19 personer? Et eller annet sted burde vi klare å ta fra de, da. Bak oss! Jeg klarer ikke å ta noe, da! Kanskje piste meg selv? Jeg klarer ikke å klikke raskt nok på pistolen og sånt. Jeg tar opp C. Men jeg var sniper. Han var rett til siden av meg. Nei, faen! Nei, heal. Da da. Ja, jeg... Pass, sniperen ligger der. Ser du sniperen? Takk. Tusen takk. Jeg er sikker, ja. Nei, jævlig bra, Jens. Nå er jeg C vår, også. Har du si... Jeg brukte feil sikte, så det er jo great. Er det noe i vann her, eller meg? Jeg hører. Åh, det er en tanks her, eller noe? Dikk. Død! Øy, han løper. Åh, jævlig, de kommer fra andre, de bygger dere. Savior. To tankser. Åh, jævlig. Oh, really? Ok, fuck. Det kommer en. Ah, Savior igjen. Jeg spåner rett og slett ved siden av... Det er hvis du akkurat hindrer noen i å bli drept, på en måte. Jeg spåner ved siden av den, ikke? Eller begynt å skyte eller noe, jeg tror. Hvis de skyter... Hvis de skyter mot da, suppression... Hvem er det jeg healer nå? Er det skådlideren? Hei, Dick. Jeg er død, jeg er død. Healer. Det er en sniper der borte, skjønner du. Please. Ikke hit du. Granat. Åh, jeg er død. Ja. Hvor er dere nå, egentlig? Alle er død. Jeg trenger hit. Jeg har klasse. AAAAAAAH! Hva skjer? Har du sniper den nå? Jeg så en kanonkule komme. Gratulerer med oppgraderingen. Jeg skulle egentlig... Hjelp, resten av Evan, resten av Evan. Jeg tror det skulle vært 90% av meg nå. Hvem er du? Evan, bak deg. Der da. Takk hitet mitt. Nei, jeg har tjokk hitet ditt. Så resten av meg. Nei, jeg har feil. Jeg har feil her. Kødde med meg. Du, jeg har feil. Nå er jeg skuffet over deg. Ja, jeg gjorde det. Jeg fikk hagle. Meget skuffet. Ja, nice. Ah, satans kug! Åh. Åh, ja, jeg er nede. Det er kanskje... Rart jeg blir irritert. Se på den jævla scoren min. Ok, sorry. Har du score, sa du? Ja, nettopp. Jeg vil ikke være sniper. Hvem er som healer meg? Jeg vil dø. Jeg vil ikke det. Jeg vil ikke det. På hvilket punkt er det akseptabelt å be til satan? Vet du om du har solgt skjer av det, eller noe? Nei, jeg synes det er akseptabelt. Skal jeg selge skjer, men? Jeg er nede, ja. Må være bedre i BF. Jeg dø. Ja, det er jo...
lett. Ja, en uke på fortsatt. Ja, en uke på fortsatt, da tåler alt. Så her, ja. Er det noen som har typet sammen 8 menns tarmsystem i en lengde på 250 meter? Det er ingenting, for jeg har nemlig sett en mann som spiser ungen sin. Husj, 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 husj. Du liker ikke sånne ting du har ikke. Hvorfor skal jeg like det? Ja, moro. Ja, men jeg mener, det er ikke at du ikke liker det. Jeg er ikke like skutt i hodet, da, sikkert. Du har bare ikke sett nok. Jo, det er moro. Du gappa. Det er veldig lærerikt, skjønner du? Det er mye anatomi dette her, skjønner du? Ja. Faen, og sånn er jeg så godt som du. Fordi det kommer 3 mennesker rett mot meg, og da er jeg død. Ja. Mm. 3 mennesker. Hjelp! Bak deg, Jens. Menneske bak. Hjelp. Menneske ben. Takk. Jeg tok B. Skal vi ta og drepe de nå, da? Jeg synes det er noe feil, da. Han overlevde. Hva søren? Hvorfor er det? Jeg bruker ikke stemmelser nå. Hvordan kan... Dere må passe på bak. Det er det som er det verste. Dere må passe dere bak dere. Det kommer en sånn Chinese japsefitte bak. Ok, det der var bare... NÅÅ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 Å
Takk, takk. Vi hørte banking av hjertet ditt, Vemme. Nei, jeg tror ikke jeg tør. Nei, det var bra, ikke. Hjelp. Går det an å få et helikopter eller noe? Tusen takk. Ok, jeg spawner på Joakim, jeg spawner på Joakim. Ah! Ah, ok, mennesker dør. Oi, mange folk. Vi ligger 5 stykker her, vet du. Fitte satan, så jævla kug. Nei, ah, jeg er død. Eksempelfikk. Hvordan i helvete? Hæ? Hvordan er du så god? 3-28? Hvordan i helvete? Jæklig, Frage. Siste gang. Nei! Ok, nei. Oh, yeah. Nei! Jeg er død, Scar. Jeg er død, jeg er ned. Vi står med. Ok, ta de. Jeg beklager igjen. Her er jo, det er som en liten matse. Smell i noen dører. For oss. Knife. Jeg synes mennesker er veldig slemme i dag. Veldig. Ja. Veldig slemme i dag. Nei, gå vekk! Ah, jeg er død. Jeg ligger med muren. Hjelp. Dere synes jeg. Hei, Joakim er død her nå. Hei, de er her! Knøflebarna har kommet. Knøflebarn! Dere ler virkelig av det her. Av meg, rett og slett. Dere ler av meg. Er du stolt nå? Dere gynner av meg, rett og slett. Er du stolt? Jeg synes ikke det er noe gøy, jeg skjønner du. Ja, ikke gidd å prøve å hinne meg. Jeg var så dum at jeg løp midt ut på veien. Blam. Hva? Ser du noe crazy? Jeg er død igjen. Hahaha, fy faen. Feltlegen er på plass igjen, altså. Nei. Runden er ferdig, jeg får under 1 i kode. Spray! Ja. Klapp for Jens, som var den som fikk over 1 kode. Flott. Langt over. Å, jævlig! Hva skal vi klare her da?